Skru ned plado, få på vifto. Skal du lukte ut hele huset, skal du svide helt. Du må se deg låge litt på skrå. Se deg låge litt på skrå. Hvordan er det du koga? Hvordan er det du koga? Må trekke grydo vekk fra plado. Trekk henne vekk til fosskoget. Skru ned, må spille ut den grydo. Etterpå må spille ut den grydo. Må ikke la det stå størkna. Må ikke la det stå størkna. Blir ikke til far. Det brenner seg, det setter seg. Hvordan er det du koga? Hvordan er det du koga? Ja, det brenner seg, det setter seg. Hvordan er det du koga? Hvordan er det du koga? Du skulle hatt en litt større gryte. Du har for mye i, du skulle hatt en litt større gryte. Det er ikke for... Det er ikke noe gode gryte det der de koga sent opp. Jeg hadde en sånn gryte, kokte sent opp og kokte sent opp. Å ja, du... Du har ikke låget på, nei vel, nei. Pleier han låget på meg, ja. Pleier han låget på meg, da koker det opp mye fortere, mye fortere. Må ikke sette på det samtidig, du må sette på det mye før skal det bli ferdig nytt. Ikke sette på det nå, nei, det kan du bare glemme, det kan du bare tømme ut. Det er ikke noe gode gryte det der, har du hatt salt i? Åh, ja, du gjør sånn, ja, det er forskjellige måter å koke på. Alle koker ikke likt. Koker ikke likt, koker ikke likt, koker ikke likt. Alle koker ikke likt. Koker ikke likt, koker ikke likt, koker ikke likt. Alle koker ikke likt. Det brenner seg, det setter seg. Hvis er det du koker, hvis er det du koker. Ja, det brenner seg, det setter seg. Hva ser du koga? Hva ser du koga? Jeg har en teknikk som jeg bruker når jeg koker. Jeg bruker samme teknikk på alt. Bare sett det så vidt, bittelitt varme på. Så vidt det stender og trekker damper så vidt. Jeg setter på fullt, helt på fullt. Siste fem minutter, bare la det frostkoke. Full guffe, bare gå i et annet rom. Jeg kan ikke fylle med. Bare la det renne, bare la det renne. Sånn koker jeg.